Hør på, jeg filmer. Prøv å vinse deg litt fram. Hvordan går dette, Jonsen? Ja, nå gikk jeg på en smell. Det er godt vi har en med vinsj her. Sitter du fast, Jonsen? Tror jeg. Nå får du fall. Den er så god på den, da. Han står opp på akseren. Ja, den står på akseren nå. Han datt nedpå nå. Sånn at dere klarer å dytte den bak. Kanskje?
farlig. Så moro.
henter masse, de henter masse på langveia, vet du. Det ikke kunne man henter masse da. Jo, det, altså på langveia, det kommer jo svære lett, det kommer jo.